Vi er glad i Lurøy. Fordi at det er så fredelig. Og det er ikke så mange folk på skolen som man kjenner alle. Vi liker Lurøy fordi vi har så fint og grønt gress. Og så er sola veldig fin. LOL. Fordi at det er ikke så mye folk i Lurøy, og så er det ikke korona i Lurøy, sånn at vi kan starte opp på skolen. Er det ikke at noen av fjellene ser ut som mennesker? Jeg har ikke peiling hvorfor. Solen er fin, og hun har vært her. Og det er veldig flott. Og solen har vært her i mange helger nå. Godt plass å vokse opp! Trolske fjell. Mangfold. Nærhet. Øyrike. Liten kommune, store hjerter. Livlaget!